Velkommen. Det finnes mange måter å meditere på. Det som Buddha i sin tid kalte dhyana, kaller vi for zazen i vår tradisjon, som opprinnelig kommer ifra Japan. Za betyr å sitte. Zen betyr oppmerksom til stede. Eller mindfulness, som det nå populært kalles på norsk. Om vår ordens metode brukes ofte begrepet kun å sitte. Kun å sitte betyr at vi ikke bruker et mantra eller musikk som skal få oss til å slappe av. Vi sitter hverken fremfor spesielle symboler eller reflekterer over ulike temaer. Øvelsen i å være oppmerksom til stede må ikke forveksles med avslappning eller avspenningsøvelser. Selv om det å være avslappet og føle ro i kropp og sinn naturligvis er en god ting. Oppmerksom til stede er å være våken, her og nå, øyeblikk for øyeblikk. Det kan vi for eksempel gjøre ved å la fortid være fortid, la fremtid være fremtid, og rette vår oppmerksomhet mot det vi gjør akkurat nå. Vi skal ha planer og drømmer for fremtiden, og vi skal minnes og lære fra fortiden. Men det vi må huske er at det er nå, i øyeblikket, at vi virkelig er til stede og kan oppdage vår egen Buddha-natur. La oss gå inn i zazen-hallen. Zazen-hallen er et rom for ro, og hvor vi øver på å være oppmerksom og til stede. Vi tar ingenting med oss inn, hverken forventninger eller bekymringer. Smykker, klokker, mobiltelefon har ingen plass i zazen-hallen. I zazen-hallen beveger vi oss stille og med ro. Har du din egen pute, går du til den. Benytter du tempelets puter, finner du en som er ledig. Framfor matten og puten samler vi våre hender og hilser. Dette i respekt for stedet vi skal sitte, og en hilsen til de som sitter til side for oss. Vend så med klokken og hils igjen. Denne gangen hilser vi til de som sitter på motsatt side. Vend så igjen med klokken. Gi puten et lite puff, og vend den slik at navnelappen kommer i ryggen. Ta plass. Noe av det som er viktig når vi skal sitte, er at vi sitter rett og at vi sitter støtt. La oss se på noen forskjellige måter å sitte på.
Før vi starter kan det være nyttig å tøye og bøye litt. I langsom pendel fra side til side, først stort, så mindre og mindre. Til slutt så sitter du rett opp og ned. Det kan også være godt å strekke fremover. Langsomt og med dypt utpust. Rett så opp igjen. Zazen som metode. Når vi nå har satt oss, plasserer vi øynene et eller annet sted diagonalt fremfor oss. Alle ting som vi ser, skal få lov å gå igjen. Lyder som vi hører, skal få lov å gå igjen. Lukt i nesen skal få komme og gå. Smak i munnen skal få komme og gå. Fornemmelser av kaldt og varmt på kroppen skal få komme og gå igjen. Tankene som stiger opp i vår bevissthet skal få lov til å gjøre det, men de skal også få lov til å gå igjen. Vi puster inn med nesen, lukker munnen og lar pusten synke dypt til gulvet. Plasserer venstre hånd i høyre hånd, tomlene i lett berøring, hvilende i fanget. På den måten skal vi sitte, stille og rolig. En sitteperiode i vår tradisjon varer ikke lenger enn 40-45 minutter. Husk at zazen ikke er en pusteøvelse. Zazen er først og fremst en øvelse hvor kropp og sinn får ro. La oss meditere sammen. Når klokken slår 3 slag og vi har hilst, så kan du trykke på pause. Da kan du sitte så mange minutter som du selv ønsker. Når du synes det er nok, kan du trykke på play, og så avslutter vi sammen når klokken slår 1 slag.
Takk for at du var med oss. Vi håper dette ga deg litt innsikt i vår ordens meditasjon, og kanskje var det også til nytte i din egen daglige meditasjon. Til vi ses igjen, sitt for livet. Alt vel.